Nå fryser du her. Oi, du fryste her. Ja. Nå står du helt stille. Står jeg helt stille hos deg også, kanskje? Så jeg har sånn blandede erfaringer med koronaundervisning. Altså, det har vært lite variasjon mellom forelesningene. Vanligvis får du den variasjonen at du får gått fra forelesning til forelesning, mens nå blir det litt å hoppe fra Zoom-rom til Zoom-rom, så det blir mye sitte i ro ved egen pult og jobbe alene da, i egen selskap. Det å kunne møte studentene i pausen er noe kanskje det som jeg synes er noe av det viktigste vi gikk glipp av. Der ja, hører du meg fortsatt? Hallo? En fremtidens undervisning tror jeg blir en form for kryssning. Jeg tror ikke vi kan gå helt tilbake fra det vi har hatt. Fremtiden vil jo mer digital, det må jo oss teknologer tro på. Og det er jo en selvfølge sånn sett. Så jeg håper at vi går motsatt vei. At vi liksom, ja, legger merke til hva vi faktisk har savnet. Og kanskje også ser, oi, hva var det vi egentlig lærte mest av? Var det bare å være passive tilhører, eller var det å være aktive diskusjonspartnere, både med forelesere og med studentene våre. Der ja! Denne frøste litt til igjen. Typisk. Forelesninger og opptak hadde vært å foretrekke. Så har man muligheten til å gå tilbake hvis man er syk, eller man vil repetere noe, eller ja, det skjer noe, så rekker man ikke komme på forelesningen den dagen. Jeg tror uansett ikke at det vil erstatte vanlig undervisning, og at den vil bli utdatert. Jeg tipper bare at digital undervisning vil bli et supplement som må bare brukes på en bedre måte. Oi. Nå går brannalarmen her, sånn at det går ut, ja. Der, ja. Ja, det blir jo veldig kjekt at man kan unngå sånn der da, i undervisning. Det har jo skjedd 1000 ganger.